Jeg begynte jo innen bank og finans, og drev I mange år et forholdsvis vellykket markeds- og analyseselskap, som da plutselig gikk rett på dunken. Jeg ble stående på bar bakke og måtte gå I tenkeboksen, rett og slett, og jeg fikk en idé, prostituert, tenkte litt frem og tilbake, kom frem til at why not? Vi prøver. Jeg jo en sånn type, ikke sant, som alltid gjør maksimalt ut av den situasjonen jeg I. Jeg står på I 110%, så det... Det som viktig for meg nå å få dette her til å gå med solid overskudd. Ok. Ha det. Når du kommer hjem sliten og trøtt klokken 7 om morgenen, ikke sant? Og har mest lyst til å gå og legge det, og så det bare å sette seg ned og begynne å fakturere, arkivere. Og dette må man gjøre selv, I hvert fall all den tid det ikke lovmessig anledning til å ha en hallik I dette landet her, som jo forbudt, ikke sant? Da det jo en uoverkommelig byrde du legger på... På horen, ikke sant? Ja, hallo, jeg kommer til Gregersen. Ja, hei du, dette prostituert Carl Petter Hoff som ringer. Ja, hei du. Du, jeg ringer, for jeg sitter her og ser at jeg sendte jo deg en faktura, jeg. Noen vil jo hevde at dette her, nå har du havnet virkelig nederst på rangstigen. Jeg ikke så sikker på det. Altså, for min del, så synes jeg for eksempel det høres grusomt ut å være blikkenslager. Det kunne jeg aldri tenke meg å være. Skratur? Ja. Ja, det et standardhonorar på 1000 kroner. Som jeg da fakturerer, men da kommer det tillegg på 20% da, for sånne sosiale kostnader som det blir da tilsvarende altså arbeidsgiveravgift, for jeg enhåndsforetak, så jeg må betale en del til folketrygden selv. Og så det feriepenger og sånne ting som jeg må opparbeide selv. Jeg betaler jo forskuddsskatt, jeg vet det. Jeg blir ikke trukket til noe der, for det ikke lov av Hallik. Så jeg må bare besørge alt dette selv, så det 1000 kroner pluss da 20%, et total på 12. Av og til så tenker vi liksom at, nei nå, dette her ikke... Hvor bærer dette på litt sikt og sånt nå? Du får lyst til å kaste inn håndkel og kanskje stikke og melde arbeidsledig eller noe I den duren, men det kan ikke tenke sånn heller, for regningene de kommer uansett. De gjør det. Ungene skal ha mat og kona skal ha klær og alt sånt, så det er bare å tenke positivt og stå på, virkelig. Hore, noen må være det også, ikke sant? Du vet aldri hva en sjef vil legge vekt på av tidligere erfaringer og sånt nå, så jeg kommer jo ikke til å føre det opp på CV. Det sikkert ikke øverst, men dog. Men hvordan blir det? Så skal du ta og lage sånn sladde, ha sånn sort sladd på... Vi får se, vet du hva du vil? Ja, nei, jeg bare tenker, for jeg har en sånn familie oppe på Skarnes som litt usikker på hva jeg driver med og sånn. Nei, du, dropp det. Jeg skal ikke lage noe trøbbel for deg. Det ikke noe, jeg ikke sånn jordebok. Bare kjør på. Vi setter I gang. Takk.